Jeg er ikke flau over å innrømme at jeg bor på bygda. Men du trenger ikke å ta fjøset to ganger om dagen for å skjønne at det er noe veldig galt med vårt lille samfunn. Når unge drar inn til byen i et falskt håp om å bli urbane, og byfolk drar på hyttene og ødelegger våre turstyre og åkra, som statsminister vil jeg gjøre en slutt på Stoltenbergs krig mot våre landlige verdier. Jeg er Bjartholm Granskauen, og jeg er enig i denne meldingen.